Har du ikke råd til å kjøpe en plankedolly, kan du alltid lage din egen. Den er lett å ta med seg, den ser bra ut, og du kan alltid få bra kvalitet. Du får fantastiske resultat! Now you can get it for not 700, not 600, but over 9000! Så må du huske å abonnere til den nye kanalen vår. Okay.